Pippi, Gummitarsan, Mumitrollet, Knerten og Lillebror er karakterer fra nordisk barnelitteratur som de aller fleste nordiske barn har et forhold til. Men hva lærer barna av å vokse opp med disse bøkene? Nordisk barnelitteratur skiller seg fra andre lands barnelitteratur. Det gjelder særlig kjønnsrollene. Nordiske barnebøker har ofte litterære karakterer som er kjennetegnet av å være selvstendige og sterke og antiautoritære. Og det finner vi gjerne, kommer gjerne til uttrykk ved at de for eksempel gjør egne valg, og gjerne i opprør mot foreldre eller andre vokseninstanser, lærere. Men vi finner jo også eksempler på mer sårbare og utsatte barn. Gjerne barn som lever i en type dysfunksjonell familie. Og i disse tilfellene så dreier bøkene seg gjerne om at disse karakterene skal omskape seg til en type trygg og sterk identitet. At vi finner denne typen karakterer har gjerne sammenheng med at vi i Norden har noen idealer om hvordan barn og barndom skal være. Altså det vil si den skal være, barn skal være selvstendige, de skal være trygge og de skal føle seg fri da, i vårt samfunn. Vi kan si at skillet mellom det selvstendige og det sårbare barnet gjerne sammenfaller med et skille mellom jenter og gutter. Ser vi på det selvstendige og sterke barnet, som da ofte er en jente, finner vi eksempler på det allerede i Astrid Lindgrens forfatterskap. Sånn som i karakterene Pippi, Ronja, Lotta, for eksempel. Også Tove Janssons Lille My kan sies å være et eksempel på den type jente. Karakter. Vi finner det også i den danske Bibbi-serien, og litt moderert variant kanskje i Anne-Cath Vestlys Aurora og Guro. I nyere nordisk barnelitteratur så er det jo fristende å trekke frem den norske barneboksuksessen Tonje Glimmerdal av Maria Parr. Hun har hva skal jeg si, litterære søstre både hos Astrid Lindgren og i annen europeisk litteratur, og hennes motto er jo et uttrykk for denne sterke jentekarakteren, nemlig fart og selvtillit. Med litt annen variant på den sterke jentekarakteren finner vi også for eksempel i den nye svenske ungdomsromanen Pojkarna, som også var nominert til Nordisk råds barnelitteraturpris. Når det gjelder den sårbare litterære karakteren, som jo ofte er en gutt, kan vi igjen starte med eksempler hos Astrid Lindgren, blant annet Kavring i Brødrene Løvehjerte, Bosse i Mio min Mio, og kanskje Lillebror-karakteren også i Karlsson på taket. De er sårbare, men eller også forsiktige gutter. Et dansk eksempel, ikke så fra 70-tallet, er jo Ivan Olsen, også kjent som Gummitarsan, og svenske Albert Åberg, en veldig kjent barnelitterær figur, ganske forsiktig han også, kanskje ikke så sårbar, men ganske forsiktig da. Ser vi på nyere eksempler her da, så kan vi si at den norske bildebokkunstnerens serie om Garman er et eksempel på en sånn forsiktig, tenksom, filosoferende gutt. Også i den norske vinneren av Nordisk Råds barnebokpris i 2014, en karakter som heter Rune, men som også heter Brune, for det er liksom hans omskaping er til å bli brun og bli da en sterkere karakter. Og dette med å skape seg om finner vi også for eksempel i en dansk serie om en gutt som heter Pelle, som blir stukket av en maur og blir til Ant Boy. Han er også et mobbeoffer først, og så blir han sterk gjennom dette maurstykket og får en viktig rolle liksom, i samfunnet rundt seg. Og sånn sett blir han sterkere og tryggere og friere. Det at vi over så lang tid finner denne fremstillingen og vekslingen mellom det sterke og det sårbare, som ofte gjerne da er i fremstillingen av jenter og gutter i nordisk barnelitteratur, er kanskje et tegn på at dette er en integrert del av en nordisk tenkning om barn og barndom. Og det er jo ikke overraskende da, for eksempel at barnelitteraturen gir gutter et såpass stort handlingsrom i litteraturen, fordi at der finnes kanskje et litt sånn trangere forestilling om at gutter skal være sterke og modige,
utenfor litteraturen, mens litteraturen gir dem et handlingsrom der de kan utforske på en måte, egen identitet. Men også det at vi har så mange sterke jentekarakterer er noe som legges merke til for eksempel utenfor Nordens grenser. Hos fagkollegaer i for eksempel Italia, så er de imponert over egentlig nesten hele fremstillingen av barn og barndom, men også disse sterke jentekarakterene som vi har i vår litteratur, og som de gjerne savner. Men nå er det jo ikke sånn at det er et helt sånn en-til-en forhold mellom litteratur og det samfunnet som vi lever i da. Vi kan jo kanskje si at litteraturen gjerne formidler et ønske om hvordan barn skal ha det, eller hva barndom skal være, eller at de lager dette forhandlingsrommet da, som barn kan utforske. Nå er det jo sånn at det med kjønn er jo noe som har vært, hva skal jeg si, under lupen, i også politiske debatter i hele Norden, og at derfor har det kanskje også fått såpass stor plass i barnelitteraturen, mens andre samfunnsaktuelle et tema, sånn som for eksempel flerkulturell identitet, er ikke nødvendigvis like, hva skal jeg si, utforsket og utbredt i barne- og ungdomslitteraturen. Og hadde lenge vært etterlyst at det kan gjerne være mer av det, og det kan gjerne være gjort på mer originale og, hva skal jeg si, selvstendige litterære måter, da.